Nå er det lofotfiske og travle dager i Henningsvær. På havna ligger hundrer av fiskeskøyter, og det er et yrende liv før flåten drar ut. Nytt av året er de innlandsbøndene kringkastingens Erik By inviterte opp som førstereisgutter eller skårunger på lofotfiske. Nå skal de riktig få prøve kreftene på en temmelig uvant arbeidsplass. I klart vær og skarp vintersol drar Nordsjø fra Troms ut på feltet. Og blant mannskapet er Ola Ranstokken fra Valdres og Erik Tufte fra Gol i Hallingdal. Valdresen har godt handlag med garna, og reingjeter Tufte gjør arbeid som en fullbefaren lofotkar. Garnlenken er på 2-3 kilometer og går i sjøen et kvarters tid. Fisk blir det også på turen. Litt over 3000 kilo feit og fin lofotskrei til en verdi av 3500 kroner.